Hjertelig velkommen til Spør mer, programmet der jeg, Sofie Frøysaa, stiller spørsmål på vegne av deg som ungdom. Vi har fått inn spørsmål fra ungdom i hele Norge, og for å svare på disse spørsmålene så har jeg med meg psykolog og hundeeier Benjamin Silseth. Jeg er hundeeier også. Først og fremst, vil jeg si. Hva heter hunden din? Bjarne. Kan vi få et bilde av Bjarne her? Å, han så søt! Å, fine Bjarne! Fine Bjarne. I dag så skal vi snakke om seksuell helse. Seksuell helse er jeg ikke helt sikker på hva. Det er kanskje kjønnssykdommer og sånn. Klamydia og herpes og sånn. Jeg er ikke helt sikker. Og da er det jo naturlig å spørre, hva er seksuell helse for noe? Ja, det er jo kanskje noe som ikke så mange vet hva er egentlig. Fordi hva tenker man på da? Nei, vi vet hva seksuell er, eller slags sex, og så vet vi hva helse er, men hvordan det henger sammen da. Mm-hmm. Seksuell helse handler jo om at du kan kjenne på å ha et godt forhold til egentlig kropp og seksualitet og alt som har med det å gjøre. Og at du er trygg på at du kan på en måte, hva skal jeg si, ha seksuelle relasjoner eller et seksuelt forhold til egen kropp og være trygg på det. Seksuell helse blir jo definert av Verdens helseorganisasjon som det å ha fravær av sykdom og komplikasjoner. Og det innebærer jo da også at du skal kunne kjenne på fysisk og emosjonell trygghet når det gjelder egen kropp og egen seksualitet. Og hvis du kan på en måte sjekke på det, så kan du si at du har en god seksuell helse. Det handler jo mye om kunnskap og åpenhet rundt dette med seksualitet og kropp. Og at man kan snakke om det og kjenne at det er trygt. Seksuell uhelse da? Ja, seksuell uhelse vil jo være det motsatte. Det vil jo for eksempel være hvis du strever med sykdom relatert til seksualitet på en eller annen måte. Det er jo for eksempel ganske mange rundt om i verden som lever med HIV. Det er noe som påvirker ens seksualitet, og kjønnssykdommer påvirker det. Men det er jo også snakk om ting knyttet til for eksempel graviditet og sånne ting. Vi har fått inn mange spørsmål om sex, og da spesielt om seksuell debut. Mm. Og det er en som spør, hvordan vet man at man er klar til å ha sex? Ja, til å debutere seksuelt. Ja, og da er det litt sånn expectations versus reality. Ja, veldig. Og det bør det jo være når det gjelder seksuell debut også. Fordi man har jo kanskje fått noe inntrykk av hvordan den seksuelle debuten skal være. Veldig mange unge har jo sett på porno eller hatt noen forestillinger om at det skal være så fantastisk og deilig og det ene og det andre. Og det kan det jo være, men det trenger ikke å være det. Den seksuelle debutalderen i Norge ligger jo på mellom 17 til 18 år. Det er noen kjønnsforskjeller hvor gutter debuterer noe senere enn jenter. Men det at det er et gjennomsnitt på 17 til 18 år betyr jo det at noen debuterer jo før den alderen, mens andre debuterer etter den alderen. Så det er ikke noe sånn at du må vente til da, eller at det er krise hvis du har debutert før. Mm. Så man bør egentlig vente til man er 16? Ja, det er altså sånn juridisk sett, ja. Så bør man jo vente da. For det er jo det at hvis en er over 16 og en er under 16, så er det ulovlig. Mm. Men seksuell debut handler jo veldig mye om det å kjenne på at man er trygg og klar nok til å ta det steget. For noen så vil det innebære at man kanskje debuterer med en man har kjent lenge og har et romantisk forhold til. Mens for andre så kan det skje helt plutselig, og plutselig en kveld så er man klar og man er ute med noen og det blir god stemning. Så det er ikke sånn at det må være noen kriterier på forhånd. Men det er jo det at du skal være trygg nok i deg selv og kjenne på at du kan kommunisere om dette kjennes bra ut eller ikke. Er dette noe jeg har lyst til å gjøre, eller er det noe jeg ikke har lyst til å gjøre? For det skal jo ikke være noe usikkerhet eller tvang involvert. Men det er veldig, veldig vanlig å være nervøs i forkant. Og den nervøsiteten er det jo lov å kjenne på. Men det er nettopp derfor det er så viktig å være litt trygg på kanskje den du er med, og trygg nok på deg selv til at du kan kommunisere om dette er greit eller ikke. For hvis det er greit, så kan du jo fortsette. Men hvis det ikke er greit, så må du også kunne si fra om at dette funker ikke, nå må vi stoppe opp. Hvis ikke, så kan du ende opp med å få en veldig kjip opplevelse. Ja, og du kan jo utsette noen for overgrep. Det er en som spør her, hvorfor er det så flaut å snakke om sex?
Ja, det tror jeg noe som varierer litt. Det jo noen som synes det kjempeflaut å snakke om sex. Og det tror jeg fordi det en intim greie. Og det involverer nakenhet og kjønnsorganer og det ene og det andre. Så det blir fort, kan fort bli litt kleint å snakke om. Og kanskje gjerne i sånne skolesettinger og seksualundervisningsmessig. Så det kleint å sitte med hele vennegjengen og snakke om sex på den måten. Men jeg opplever jo ofte at i vennegjenger og sånne ting så det blitt mer normalt å snakke om sex etter hvert. Og man snakker jo gjerne sammen når man begynner å eksperimentere med sex. Det jo helt naturlig at det litt flaut, for det jo for veldig mange et nytt område å snakke om. Sånn at flauet hører liksom litt med, og man kanskje litt usikker og fnisete og sånne ting. Men det må jo være helt lov. Du nevnte porno. Du har jo en fun fact om pornobruken i Norge. Er det? Ja, om hvor man ser på porno. Ja, ikke bare det, men at hvem det som ser mest porno i Europa av ungdom? Og er norsk ungdom. Det i Norge, det. Ja. Og hvor det flest norsk ungdom ser porno? Det på skolen. Det aller meste av porno hos ungdom i Norge blir sett på skolen. Og det jo interessant, fordi hva tenker man egentlig om det? Jeg tenker jo at det et sted man samles, og så tenker jeg også at det noe litt sånn interessant i at man bruker porno som et slags sånn kunnskapsoppslagsverk, og at det da hører hjemme i skolen hvor alle annen undervisning også skjer. Men så skal det jo sies at porno jo ikke noe godt oppslagsverk, for det gir jo ikke en realistisk fremstilling av hvordan sex faktisk og det lærer man jo ikke før senere. Sånn at porno kan jo være nyttig for å bryte ned litt tabuer og invitere til en samtale om sex. Men realistisk sex, det det jo svært sjeldent. Selv om det finnes porno som realistisk også. Men på hvilken måte porno urealistisk da? Porno jo urealistisk på veldig, veldig mange måter. For det første i varighet. Et vanlig samleie varer jo ikke mer enn i kanskje liksom noen minutter, hvis man tenker penetreringsmessig. Men det jo også ganske urealistisk med tanke på fremstillingen av gutter og jenter. Guttene jo konstant harde og holder ut i mange timer i pornofilmer. Og jentene jo ja, perfekte og nyter absolutt alt som skjer og konstant fuktige nedentil. Uten å foreplay? Uten å foreplay veldig ofte. Og det sånn som funker det vanligvis ikke da. Nei, det kan jeg bekrefte at det ikke gjør. Men vi må snakke litt om grensesetting. Ja. Og mitt favorittord, klarsoner, i stedet for gråsoner, så jeg veldig opptatt av klarsoner. Ja, altså ved å sette grenser for seg selv, den letteste måten å gjøre det på jo å kanskje i forkant ha gjort en vurdering på hva du synes ok, og hva du ikke synes ok å være med på eller oppleve. Ofte så det jo sånn at vi plutselig finner oss i situasjoner som vi ikke hadde tenkt at vi kom til å være i. Og da det greit å ha noen sånn standardlinjer da, og tenke på for egne grenser. Vil jeg for eksempel være interessert i å ha sex med denne personen hvis vi møtes i kveld? Kan jeg være interessert i det, eller vil jeg være med på det og det og det? Og hva det jeg absolutt ikke har lyst til å være med på? Og så det jo noe med det å kjenne på den følelsen når du ikke har lyst til å være med på noe. Hvis du i en situasjon hvor du helst vil vekk, så kjenner veldig mange av oss igjen den følelsen av ubehag og en stemme i hodet som sier at her vil du ikke være. Og den stemmen det jo viktig å lytte litt til, og den enkleste måten å sette grenser på akkurat da, det å si noe om det. Problemet med grenser også jo at det jo ikke sikkert at selv om du setter dine egne grenser, så blir de grensene overholdt av andre. For noen kan tråkke over dine grenser, og da vi jo inne i overgrep og trakasseringsområdet. Sånn at du kan sette så mange grenser du vil for deg selv, men du aldri garantert at de grensene blir overholdt av de rundt deg. Og hva seksuell trakassering og overgrep? Ja, overgrep vil jo gå på det at noen gjør noe for eksempel seksuelt med deg som du ikke innforstått med og har lyst til å være med på. Eller som du samtykker til. Og det kan jo være mange forskjellige ting. Det kan både på en måte involvere vanlig sex, men det kan også involvere bruk av tvang over sosiale medier. Det jo blitt mer og mer vanlig nå. Det kan være det å få tilsendt uønskede bilder som du ikke har lyst på. Da vi jo over i både overgreps- og trakasseringsområdet. Og det kan være å få slengt bemerkninger etter deg, bli kalt ting og på en eller annen måte brukt da. På en måte som ikke grei for deg. Så uønsket seksuell oppmerksomhet jo seksuell trakassering. Og det kan jo foregå både skriftlig, muntlig,
og fysisk. Mm. Ja. Det et nytt begrep som heter, jeg vet ikke om det var du som nevnte det, Snapchat-voldtekt. Du kan bli bedt om å sende bilder av deg selv, eller gjøre ting med deg selv, og filme det og sende det til noen, uten at du egentlig vil det. Men på en eller annen måte så ender du opp med å gjøre det, og det også definert nå som det å bli utsatt for voldtekt, eller nettovergrep. Og hva gjør man hvis man blir utsatt for et overgrep? Det aller viktigste å gjøre hvis du blir utsatt for et overgrep, er å melde ifra til noen om det. Du har blitt utsatt for noe som ikke er greit, og noen har overskredet dine grenser, og det kan være ganske skummelt og vondt og vanskelig, og kan potensielt også føre til komplikasjoner senere i livet, hvis man ikke tar tak i det. Vi har jo et meldesystem som skal ivareta det. Du kan si fra til en forelder, en venn, en lærer, en helsesøster, eller melde rett til politiet, og uansett få hjelp til hvordan gå veien videre med å ta tak i dette. Det viktigste er å kunne si noe om det, for det å bli utsatt for overgrep er noe ingen skal måtte gjøre. Hva kan man gjøre for å få en god seksuell helse? Det et fint spørsmål, for det veldig viktig. Og en god seksuell helse, det unner jeg egentlig alle sammen å ha. Men jeg tror veldig mye handler om åpenhet og respekt rundt seksualitet. Det vil si at man da kan på en måte snakke om sex, man kan snakke om sin egen seksualitet, og man kan være i dialog med andre uten å bli dømt eller kritisert eller noe sånt for det. Men at man kan møte det med åpenhet og nysgjerrighet og en fin samtale rundt seksualitet. Noe av det aller viktigste vi gjør er jo å implementere denne åpenheten og respekten i for eksempel skolesystemet. Seksualiteten vår begynner jo å utvikle seg allerede i barnehagealder, så der har jo utdanningssystemet og samfunnet et veldig viktig ansvar. Men det er jo viktig å prøve å unngå den skamleggingen som ofte kommer med seksualitet. Som for eksempel hvis man trekker frem noe relatert til seksualitet i et klasserom, så er det jo typisk at lærere kan være sånn, nei, nei, ikke snakk om det nå, sånt gjør vi ikke her, eller sånn snakker vi ikke om her, og sånne ting. Og det er en litt sånn subtil skamlegging, for det også mellom linjene så kan man lese at det er ikke rom for det her. Dette er ikke lov, eller dette er liksom... Dette er ugreit. Ja. Derfor så tenker jeg at det er viktig å prøve å unngå det, og være litt bevisst på hva man sier. Men å heller formidle noe om at det er helt greit å snakke om sex, men akkurat nå så har vi time om å fokusere på det vi gjør, og så kan vi snakke om det senere. Mm. Og når man er i tenårene, og det er pubertet, og seksualiteten utvikler seg, identiteten utvikler seg, så vil man jo etter hvert ofte utforske den med andre. Og da er det jo naturlig at man tenker mye på det. Mm. Så til foreldre der ute, skjerp dere. Snakk om sex. Snakk om sex. Apropos dette med seksualundervisning, så synes jeg det veldig rart hvorfor man alltid snakker om blomsten og bien. Vet du hvorfor man gjør det? Fordi altså, så vidt meg bekjent, så har det ikke samme autonomi som mennesker. Det er jo et veldig dårlig eksempel, det er jeg jo enig i. Men jeg regner jo med at det har et eller annet å gjøre med denne pollineringen som bien bidrar med, da, som hjelper planten med å spre frø og pollen og alt det der. Benjamin, tusen takk for gode svar. Vær så god. Takk for at du så på. Og hvis du likte denne episoden, så Benjamin, hva skal man gjøre da? Da skal du ta en liten bie og subscribe, og så skal blomsten bli til en slags sånn tommel opp, da. Nå synes jeg du gjorde ting mye enklere. Ja, takk. Det er forstå. Derfor jeg er her. Ha det! Ha det!